unseren Freunden. Fru Jensen, nu banka på himmelrikets port. På jorda var det utrett og stort. Men da Paulus stod frem og ropa vi goda. Se dem som var i bildet og i øst av krona kamor. Et kart som viser frem går den frem fra vår jord. Hvor lys går det med år. Jeg med kors. Det Og så spørs jeg, ja. Og resten til å vise, hvor vi må ha. Rundt med Oslo og Bergen og... Har de med seg, hvis vi nå spør. Vakkert andert i en mappe så fin. Et billetong, grigg og noe bullet fiolin. Men uttrykk, det en emne har vi forstått. For hva har de gjemt bort under dina sår og...